disse gatene ferdes du ikke med bilen, men du ferdes med støyvlingen. Unnskyld meg. Ja. Du med I et eller annet selskap som kjører denne ruten? Nei, det passer ikke så godt å snakke nå når vi filmer. Klager. Tydeligvis så det her du kjører med disse storhjulingene. Det sikkert noen har lyst til å si om det, men så det ikke hun som bestemmer hvem som bruker gatene. Du kan gjerne ha meninger, men du kan ikke be noen om å slutte. Klage litt til de andre naboene, det går fint. Denne veien. Åh, sjekk han da. Hello, mann. Har du sånne 3D-kamera-greier? Ja. Du vet hva, jeg har faen meg aldri prøvd det. Går det den på balansen, eller? Ja, det litt spennende til å begynne med. Det med sånne jokke frem tilbake. Ja, sant, det litt etter en kort tid så får du det til, da. Ja, da. Litt instruksjon. Du spiller fotball og litt kampsport før, så går det fint. Ja. Så du har sånne 3D-kamera-greier? Ja, det 360 eller VR-kamera. 360, sant? Ja. Det godt, man. Kos deg. Takk, lige så du. Ha det. Geir! Skal du huske igjen hvor vi parkerte henne da? Det nede her sted. Hvor faktisk det var det? Ja, vi kjører det og ser. Eller så var det gaten ved siden av, på Nors. Var det nede der? Jeg har ikke gått å si hvor henne var henne. Der var det. Det var slutt for denne gang. Der var det, vet du.
litt sjøsykler dere sikkert nå.